Small, extra small. Ja. Hva er favorittfargen din? Rosa. Hva er favorittdyret ditt utenom hest? Hund. Kjæreste. Nei. Liker du noen? Nei. Ikke foreløpig. Yndlingsfarge. Rosa. Har du noen i kikkerten? For 10. gang, eller hva søren? Nei. Har du gode karakterer på skolen? Gode, harde karakterer? Jeg tror jeg har 3 dårlige. Men jeg sier det ikke høyt. Beste fag og verste fag. Beste fag, det er matematikk. Og verste fag, det er RLE. Naturlig hårfarge. Mørkeblondt, sa mamma en gang. Hvordan øyenfarge har du? Jeg har gråblå. Hvem er den beste av alle vennene dine? Amalie Næss Pedersen. Hun har vært det siden 3. klasse. Nei, 4. Må ikke lyge. Liker du å stå i mål? Ja, men jeg begynner å gå lei. Jeg har litt lyst til å spille ute, men de sier at jeg er så god at jeg får ikke lov å slutte. Eller jeg får lov, men de får ikke til. Har du gode karakterer, og hva fikk du i snitt dette halvåret? Jeg fikk 5, og det var alle spørsmålene, og jeg håper dere fikk gode nok svar. Ciao!